Peace. Kanskje han måtte kjøre bil for første gang, eller kjøre noe. Ja, for å kjøre noe. Ja, om det ikke er bil, så er det lastebil. Nei, motorsykkel. Vi kjører hver sin vei, jo, kanskje nå. Ja, da er det mulighet for å kjøre. Lykke til det. Nei, henger vi sammen. Og, da er det oppe. Det her var mye vanskeligere, tror du? Det er ikke akkurat like bra som... Oi, hva som skjer her, vel da? Gøy, nå kjører jeg. Hva henger det på, eller? Ja, håper det. Vi skal skutte. Jeg kjører helt til høyre, ja. Nei, jo, helt til høyre. Ja, hold meg til venstre. Oi, der døret. Sorry. Ser det ikke er et... Det er jo ikke like bra som MX vs. A3, som er et veldig bra spill. Jeg kan anbefale hvis du vil ha cross- og killingspill. Men igjen, det er jo ikke... Det var veldig vanskelig. Men igjen, så er det ikke kjøringen som er hovedgreier på det. Nei, jeg er en veldig liten del av det. Første gang... Det er bra til å være en så liten del av det. Første gang liksom Leo kjører i det hele tatt på spillet. Ja. Om det er tilfeldig, eller om det er Vincent som er sjåføren, det er jeg usikker på. Ja, det er veldig tilfeldig, det er jo kanskje på å snøre på det problemet. Ja. Men igjen, Uncharted og... Og typ sånn som Kod har jo noen campaigns der du må kjøre. Jeg synes dette er mye bedre enn de spillene som legger enda mer opp til kjøring. Ja, ja, det er sant. Det er solid kjøring, så er det bra kjøring. Wow! Men igjen så er dette, uten å være helt sikker, som mener at dette er det første spillet til... Jeg vet ikke hva andre slott er, da. Det er bare nydelig. Igjen, jeg digger hvordan... Ser du om det stod på en flyplass, eller hvordan kommer vi slett fra Mexico? Det lurer jeg på. Der står flyet, ikke det? Men da? Nei, nei, jeg følte det var en stokk. Så dør fly. Oi, det gikk veldig sent her. Etter til venstre, ut av veien. Kan jeg kjøre i vannet? Kanskje det er vannskampen. Åh, fytte grisen da, jeg var ikke fint på dette her. Nå har jeg hatt lenge siden man har skutt på meg. Åh, missiler. Jeg er nede igjen på stranden da. Det er ikke, det går på oss, det er det. Nei, det gjorde jeg ikke. Det var feil vei nå. Ja, det gjorde jeg selvsagt. Så du skjøter rett på han? Det gjorde jeg. Nei. Jeg skal følge stranda da. Ja, så følger jeg veien. Wow! Wow! Det er ikke mulig. Veldig mange veier vel som er noe mer kult. Ja, så er det på en måte du har mer enn... Oi, det er jo nesten ingenting! Du må døre her, skaffer du deg. Du har flere, du kan liksom kjøre litt utenom akkurat stien i hvert fall da. Ja, det kan man. Men jeg synes det er dritkult. Og siden det er fast, så er det der døret. Nei, vi må i hvert fall ikke helt tilbake da, så det er jo bra. Nå kommer vi enda nærmere, følte jeg. Hva er det du gjør, søger? Ja, jo. Bra lyd, lydkvalitet, det er jo ikke så på sånn. Ja, ja. Oi. Sitter fast med min sykkel. Der kommer du. Sitter på, det er som jeg som kjører igjen. Kjør, kjør, jeg må skyde igjen. Må skyde bil. Ja, jeg har ikke mulighet til å bruke dødstykken. Der kommer han. Wow!
her flere. Da har du noe legger han. Så bra, det kommer en til nå. Må bli like lang rullebane som Fast & Furious. Det tror jeg ikke. Jeg kjører det litt nærmere. Jeg hopper. Hva skal jeg gjøre? Du må gnu på det, jo. Jeg kommer og... Jeg hopper hånda. Hopp! Woo! Mega lang nok rullebane. Shit! Nice! That was close. You okay? Yeah, I'm fine. Hey, Emily! Great flying! You guys are crazy! Vincent, you're gonna have to pay me triple for this. You got it. Vincent, you're not gonna hear me say this often, but thanks. You too, Leo. You know what? I think I'm gonna write that letter to Carol. That's a great idea. Hey, Emily, you have a pen and paper? Wait, now? Why not? It's a long way home. You got anything better to do? Not really. All right, then. How are we doing? We should be landing in 10 minutes. Okay. What's Leo up to? Sleeping. About time to wake him up then. Yeah. Are you okay, Vincent? Yeah. Hjem til du svar når de er etterlyst. Yeah, I'm fine. Du virker om ikke så krise her, Matti. Leo, what? Yeah, we there yet? Yeah. Kanskje de må inn i fengselen eller del 2? Sound of the police. Whoop, whoop. That's the sound of the police. Whoop, whoop. That's the sound of the beast. Whoop, whoop. That's the sound of the police. Whoop, whoop. That's the sound of the beast. Everybody stand down! From the dawn of mankind, we have looked up to the vast night sky and dreamed that someday we would find our place in the cosmos and build a new home among the stars. That day has come. Thank you.
go. Good job, Vincent. I'm sorry, Leo. Klarer han ikke å føle seg lett å rømme, hvis han alltid har litt hjelp av politiet? Ja. Så der. Count it. About right. Yeah, of course it is. You can always trust me. I'm not trusting nobody, my friend. Just saying, I'm a trustable guy. Yeah, yeah, I'm sure you are. Here you go. What do you think? Huh. It's heavier than I thought. It is. Pleasure doing business with you guys. You too. All right. He's got it. Finally. What the fuck are you doing? Shit! Shots fired! Shots fired! Go! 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 Secure the area! Move in! No! No! Det var sant da, at han hadde tatt den ifra. Somebody get a damn ambulance! Gary, stay with me. Please. I'm sorry, please. Somebody call an ambulance now! And listen, Leo. You're in big trouble, you understand? Where's Harvey? Where's the Black Orlov? What are you, deaf? Well, you think you're funny, don't you? Well, you think you can just go and sell it on a street corner? What are you, stupid? Are you that stupid? It's all gonna rain down on you hard. You got it? Gonna have to talk at some point. You understand? He's not gonna say a word. Yeah. Where's Harvey? I know. There's only one option now. I'll get someone on it. James, if you want Harvey and the Black Orlov, this is the only way. Just put me in a cell next to him. Mm-mm. You're too close to this, Vincent. You better sit this one out. Gary was my brother, my flesh and blood, and he's dead because of me. I put him in that situation. I need to do this, and you know it. Just make it happen, James. You're under arrest, Leo. It's over. Nobody move! I'll fucking kill him! Only making it worse for yourself. Hva skjer nå? Dette er ikke slutten. Har du lyst til å snakke, eller? Take it easy, Leo. Shut up! Get in the fucking car! Go!
again. I fucking trusted you, Vincent! Leo, you need to calm down. Calm down? Are you serious? Look, I know you're angry. Angry? You haven't seen me angry yet, you backstabbing pig! Please, just calm down. Shut up! Just shut the fuck up! Leo, please. This is insane. I understand you're angry, but you got to realize that it's over, okay? Shut up, Vincent! You have nothing to say to me! You're nothing to me! Listen, Leo. Don't make this worse than it has to be. Worse? You're a dead man talking. How about that for worse? It's over. Kjørte du av veien? Kjørte ned bror, tror jeg. Oi, såpass. Running. Set us down over there. Okay. All right. Come on, hurry. Fuck, I'm open.
I'll go this way. All right. Get out of here! Go! Don't do anything stupid, Leo. Shut up! Just go! I don't want to hurt you, Emily. Just get out. You know I can't do that. Don't fucking push it. This is between me and Vincent. Now get the hell out. Get out! Go! Leo! Please stop this. How does it feel to stab someone in the back? I know you're disappointed, but Harvey killed my brother. I had no choice. I can't fucking believe this! I'll talk to the captain. We'll reduce your sentence. My sentence? You're a dead man, you piece of shit! What about your son, Alex? Shut the fuck up! Don't you mention his name! You don't get to mention his name! You hear that, you piece of shit? You're a dead man! You piece of shit! Gotta find him. Can't let him get away. Jeg tror som sagt vi skal skyde hverandre. Eller så går vi på midten og så ser. Eller så går vi på midten. Kom fra svikeren selv, jeg. Avslutning. Hvor tåler du så all verdens? Nektar inn. Hva?
Marise. Altså, at han snakker med politiet. Øy, han er fri. Jeg har ikke lyst. Jeg synes jeg skal få våpne. Hvorfor skal du få våpne? Da kommer du til å drepe meg. Nei. Fuck, gjør du det? Nei. Jeg er politimann. Uff. Du er skurk. Ja, politifolk... ikke dreper uskyldige folk. Skytte. Jeg har ikke lyst. Nei. Herre min, jeg har ikke lyst. Sånn seriøst. Nei, men går det ikke an å gjøre noe annet? Litt røde brans da. Absolutt.
Kommer konen ut ifra det? Selv babyen. Åh. Oh. Nei, ja. Hey, Carol. Here. What's this? It's my resignation from the Bureau. It's over, Carol. I'm out. Please. Just give me one more chance. I named her Julie. It's a beautiful name. Yeah. And she's got your eyes, too. I'm sorry. I know you are. You want to come in? I'd love to. Det har vært et spennende spill. Det veldig kult at vi må samarbeide. Hvis på PlayStation Store så koster det 210 kroner. Deler du den summen sammen med en kompis, eller søsken, eller hvem som helst, så blir det 105 kroner på hver. Det er null stress for et veldig gøy og spennende spill, og sammen, det er det med å samarbeide skikkelig. Terningkast, Åsmund? Har jeg trekket? Jeg tror jeg nesten kan gi terningkast hvert fall 5. Hvert fall 5? Har du noe du vil legge til før i mitt terningkast? Grunnen til at jeg kanskje ikke gir 6-eren, det er kanskje at ikke det er top-notch på kvaliteten i forhold til dagens nye spill, da. Men det er igjen det er et helt nytt type spill der du er nødt til å spille co-op, du er nødt til, du kan ha ikke mulighet til å spille alene, noe som gjør spillet dritkult. Der er kun grafikken jeg kan trekke ned på, tror jeg. Ja, jeg tenker jo at det er jo et spill i denne sjangeren, og den type spill vil vi jo gjerne ha flere av. Jeg tror det kan bli spennende i fremtiden hvis han får lov å lage flere spill. Så det er jo bare å støtte hans sine prosjekter, synes jeg. Men jeg tror jeg lander på terningkast 4. Jeg synes kanskje det går veldig fort i fengselet, og du forventer mer i fengselet. Veldig kult at du kan trykke på alt mulig ting, og du kan spille piano, du kan prate med masse folk, du kan gjøre masse kule ting, liksom. Det synes jeg er veldig kult. Når vi er inne på den der sløydsalen i fengselet, kan du jo bruke alle form for verktøy. Ja, ikke sant? Så jeg lander på terningkast 4. Men det er virkelig verdt å kjøpe spillet. Og hvis folk kjøper spillet,
Dere får jo faktisk den, dere får nesten et spill gratis, dere får nesten to plater på en måte, fordi dere slipper å handle, begge kompisene slipper å handle hver sitt spill, dere handler ett spill. Så jeg synes man kan glede seg til neste spill i hvert fall med dette her, selv om, sånn som Osmund sier, det litt på grafikken, og kanskje neste gang det andre ting man skal bryte seg ut av. Absolutt. Så hvis dere da uenige med våre terningkast, så kan dere jo gi en kommentar på hva dere mener terningkastet burde være på spillet. Og kjøp det selv og test ut. Og fortell hva du mener om hva eller hva dette spillet burde få da. Og kanskje en oppfølger som ikke hadde tatt å spille hvis du skal bryte deg ut av et skummelt galehus eller sånn psykiatrisk sykehus som litt forfalt og med gale leger. Men som sagt, det jo bare å like videoen hvis dere vil ha flere sånne spill i denne sjangeren, eller at vi skal, dere kan kommentere andre spill hvis dere vil spille, at vi skal spille campaign på spillet, eller om det er andre spill til nye serier dere vil at vi skal spille. Så da må du bare huske å abonnere hvis dere har gjort det, og så ses vi i en helt annen video, en helt annen serie. En helt annen tid.